President, omstillingsprosessen for sykehusene i hovedstaden var dårlig planlagt. Riksrevisjonen er klar på at det ikke ble tatt tilstrekkelig hensyn til kjente utfordringer ved en så stor omstilling. Som resten av Helse-Norge lever disse helseforetakene med ulike IKT-løsninger som ikke snakker sammen, og dårlig journalsystem. Saken har ved flere anledninger vært tema for debatt i Stortinget, og dagens regjeringsparti, Høyre og FRP, har med rette stilt seg kritisk til prosessen. Underveis i prosessen fremmer Høyre ved flere anledninger forslag om at Stoltenberg-regjeringen måtte komme til Stortinget med en nasjonal helse- og sykehusplan. Vi fremmer også forslag om en satsing på IKT i helsevesenet. I tillegg ba vi om en intern utredning. Alt ble nedstemt av de rødgrønne. Regjeringen Høyre og FRP har som mål å skape pasientenes helsetjeneste, der IKT er et avgjørende virkemiddel som vil gjøre hverdagen enklere for både ansatte og pasienter. IKT er en høyt prioritert sak for regjeringen, og helseministeren varslet i sin sykehustale en full gjennomgang av IKT-organiseringen i sektoren. Gjennomgangen er allerede igangsatt. President, det har gått år og dag med utallige utredninger. Ifølge brev fra departementet er det etablert tiltak både på kort og mellomlang sikt. Det meldes at iverksatte tiltak ved Ahus begynner å gi positive resultat og driftsmessige forbedringer, og at sykehuset i tillegg vil realisere egne planer om ytterligere tiltak de nærmeste månedene. Helse Sør-Øst vil i juni legge fram en ny rapport som omhandler kapasiteten i Helse Sør-Øst, som også vil ta for seg kapasitetsutfordringene i hovedstadsområdet på litt lengre sikt. I tråd med regjeringens politikk har Helse Sør-Øst i dialog med helseforetakene og de private sykehusene klarlagt ledig kapasitet og mulighet for kapasitetsutvidelse. Dette er veldig positivt. Samtidig vil Nasjonal helse- og sykehusplan fra regjeringen gi føringer som Oslo universitetssykehus må ta hensyn til i det videre omstillingsarbeidet. President, etter mange år med uro og mange utredninger, ser Høyre og FRP ingen grunn til at det foretas en ekstern ekspertvurdering eller at det lages en egen plan for den videre omstillingen. En slik utredning måtte i tilfelle ha kommet på et tidligere tidspunkt. Regjeringen satser på en helse- og sykehusplan, på IKT, en pasientjournallov og helseregisterlov, og alle de er viktige verktøy for at helseforetakene både i hovedstaden og resten av landet skal kunne fungere godt i fremtiden. Det viktigste nå det er å skape mest mulig ro rundt det omfattende arbeidet som gjøres for å bedre situasjonen ved helseforetaket i Oslo. Takk.